Jeg har ingen god forklaring. Du kom som en åpenbaring. Du viska følge med til min kajt. Men kom igjen da, Petter. Vi slang oss inn i taxi, og huet gikk i backspin. Så skjenka du meg full på akkevitt. Dere må være med å hoppe. Jeg tror det var Maria. Jeg tror det var Maria. En ekte dobbel ned med muskuløse lår. Jeg tror det var Maria. Jeg tror det var Maria. Men det eneste jeg husker fra i går er oink, doink og akkevitt. På legitimasjon står det svart på hvitt. Det var ikke laks og krepsalat. Kjær, generelt fiskemat. Jeg har ingen god forklaring. Du kom som en åpenbaring.